navn Ylne Rekstad, og jeg jobber I Norsk Byggtjeneste. Vi eid av næringen, og lager da tjenester for næringen, og vår visjon, den her? Ja. Jo da å effektivisere byggenæringen. Det vi ser jo at det stadig flere aktører som opptatt det av innholdet I materialene når man bygger nytt eller rehabiliterer. Og det jo også et lovkrav om å vite innholdet I produktet, og at det ikke skader det ytre miljøet eller at du bruker miljøgifter. Og det kanskje ikke så rart det, siden vi tilbringer 90% av tida våres inndørs, og den halve tida vi våken, det på arbeidsplassen. Og utifra alle disse kravene så har vi fått en jungel av miljøverker. Det veldig vanskelig kanskje å forstå hvilket merke skal jeg putte på hvilken byggevare, eller hvilket merke skal jeg bruke I prosjekt. Det kan være en kombinasjon av disse, eller det kan kun være ett. Så man kan stille seg det spørsmålet, hvordan velge riktig byggevare, og hvordan få kontroll I et byggeprosjekt. Det vi har I byggetjeneste, det da to tjenester som kan hjelpe med dette. Den ene på EcoProduct, og den andre kan du da bruke I et byggeprosjekt. Det da en metode som vurderer produktet. Vi et samarbeid med Grønn Byggallianse og Norsk Byggetjeneste. Du kan også ha brukere som en database. Vi tar utgangspunktet I en EPD på produktet, og utifra dette henter vi nøkkeltall. Som vi vurderer produktet I fire kategorier, som dere ser her. Man får en score fra 1 til 8, og jo lavere scoren den jo bedre byggevaren. Det også enkelt å se det, for vi bruker symboler. På dette eksempelet her, så kan man se da at byggevaren innenfor inneklima har en bra score. Det en grønn sirkel som det beste, og karakter 2 tilsvarer god, der 1 utmerket. På drivhuseffekt så tar vi da og sammenligner GVP-verdien med en database for å se om den bedre eller dårligere enn gjennomsnittet. Så her har den fått en karakter 3, som vi sier at den gjennomsnittlig til god. Man kan også som utbygger få tilgang til EcoProduct for å sammenligne like eller ulike produkter. Så da kan man for eksempel søke opp en produsent og se på ulike typer gulvbelegg, eller man kan søke opp en produktkategori, for eksempel isolasjon, og da sammenligne de forskjellige gruppene og hva som viktig I ditt prosjekt. Videre så har vi en annen tjeneste I byggtjeneste. Og det da ProjektDoc. Den akkurat blitt lansert I år. Den ivaretar dokumentasjonsflyt mellom alle aktører. Og den sjekker da produkter mot lovpålagte krav og markedsbestemte krav. Vi henter da, eller med utgangspunkt I varedatabasene NOB, EFO, NRF og Eco Online, så henter vi produktinformasjon. Og sender det inn I ProjektDoc. Det produsentene selv som vedlikeholder og mater disse databasene. Og alt man trenger da for å få produktet inn I ProjektDoc da en produktidentifikator som et NOB-nummer, GT-nummer, NRF-nummer. Ja. Og videre etter det her, så når man da får tilgang til ProjektDoc, så kan man da sette seg opp et miljøfilter. Som da viktig for det prosjektet du skal være I. Det for eksempel Bream Nord, så huker man på Bream Nord. Skal man kun ha et stoffkartotek eller spesifikke H- og P-setninger, så kan man gjøre dette her. Man inviterer da alle aktører I prosjektet gratis. For eksempel de ulike fagene, rådgivere, arkitekter. Deretter det tenkt at man skal gå gjennom tre faser.
for å få kontroll på absolutt alle byggevarer og sjekke disse mot miljøfiltre som du har satt deg. Vi har lagt vekt på det at det viktig å planlegge før man bruker et produkt. Det gjør man ved å laste opp et sortiment med produkter og byggevarer inn i prosjektdok, og deretter systematiserer det og finner ut om dette produktet går god under et spesifikt miljøkrav. Så da, etter man har gjort den øvelsen, kan man da logge seg inn i prosjektdok, så ser du hvordan man havner inn i et veldig sånn intuitivt dashboard. Man har da, hvis det Bream Nord som satt som miljøfilter, så kan man se hvor mange produkter det som omfattet av det å ivareta innemiljøet, og hvor mange EPD'er har man til enhver tid. Dette noe alle aktører som invitert inn i prosjektet kan gjøre. Så hvis man arkitekt i et prosjekt, så kan de også laste opp alternativer i denne planleggingsmodulen. Og lurt jo for eksempel å laste opp mange produkter innen en produktkategori for å se hvem som best i klassen. Så, og på den måten så unngår man jo å bruke miljøfarlige stoffer, og man unngår å bruke produkter som ikke passer den miljøprofilen som tenkt ditt prosjekt. Når man går over til bygging, så vil dashboardet i ProjektDoc det vil være akkurat det samme, men forskjellen mellom planlegging og bygging at i byggefasen så syns kun de produktene som brukt på byggeplassen. Man kan også se på spesifikke produkter når man ute på befaring for å sjekke om de med i prosjektet. Til slutt så har man overlevering. Der det en FTV-modul, der man kan velge de varegruppene man ønsker å overlevere FTV på, i hvilket format og hvem du skal sende det til. Du kan også utarbeide en Bream Nord-rapport, hvis det det som kravet ditt. Og du får også en oversikt over hva du planla med, og hva du faktisk har kjøpt i etterkant. Fremtiden grønn. Og det håper jeg også byggenæringen blir, og at man tar i bruk alle de tjenestene som tilgjengelige for å velge korrekte byggevarer. Nå har jeg introdusert to av dem. Vi står i hall D og har stand der hvis noen interessert i å få tilgang til de forskjellige tjenestene og se nærmere på dem. Takk for meg.